Tusen takk. Vi er vårt på Quintet. Vi er på turné. Og har med vår splitter nye EP-plate. Som Emil har kjøpt i dag, i kveld. Vi har spilt to låter. Første låta har ikke navn, så det skal jeg si noe mer om. Andre låta var 56 More Grange. Det er bussruta. Gamle bussruta til Kasper og Bella min. Fra Hyde Park til skola i Leeds. Vi skal fortsette med titellåta for albumet som heter Flight. Thank you.
tusen takk. Det var Flight, som det går an å få kjøpt I kveld. Det må dere huske. Neste låt en låt som litt hedret til fjellets mørke. Vi jo I Leeds, og det ikke så mye norske fjell. Alle studier I Leeds, for den som ikke vet det. Det hedret litt til når mørket har senket seg, og det helt svart oppå vidda. Så det kan jeg tenke på. Black Mountains.
Tusen hjertelig. Vi skal spille to låter til, som går inn I hverandre. Det off-track part 1 og part 2. Og med det så takker vi for oss. Vi Wardrobe Quintet. Vi har Jostein Bråten på tromma. Vi har Anders Hjemmen på bass. Vi har Kasper Hatlestad på gitar. Vi har Benjamin Rekstad på keys. Og at det Ola Løvås på trompet og PC. Tusen hjertelig takk. Plate kan kjøpes ut I der. Det må du gjøre hvis ikke kommer ut derifra. Neida. Vi takker for oss. Vi Wardrobe Quintet.